Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Endelig det fredag, og du lytter til Jakt- og fiskepodden. Det da veldig sannsynlig at du en smule interessert i enten jakt eller fiske, eller gjerne begge deler. Og det kanskje ikke så rart, ettersom du som lytter med noen få unntak faktisk bor i et land som sannsynligvis har verdens beste muligheter, nettopp innen jakt og fiske. Og ikke trenger du å være onkel Skrue for å drive med det heller. Apropos onkel Skrue, jeg har med meg mine faste medhjelpere også i dag. Vi snakker om dem som hver eneste fredag er i stand til å gi deg en følelse av å stå på stupebrettet, og gi deg kunnskap og inspirasjon til å ta spranget rett ut i rikdommene som venter deg, der ute i den norske bingen, som er stappfull av jakt- og fiskeopplevelser. Vi snakker selvfølgelig om han som har nok å fornekte sin sidelegger, Tweed og Sixpence, informasjonssjef i Norges Jeger og Fisk, Espen Farstad, hjertelig velkommen! Hallo, hallo! Og så har vi mann som jakter 14 måneder i året, 28-7, fagsjef i Statskog, doktor Breisjeberg. Hjertelig velkommen! Ja, takk for det du. Hei, hei! Er du fornøyd med beskrivelsen? Det var passende, var det ikke det? Ja, ja. Du også, Espen. Jo da. Michael Farstad. Ja da, det går bra. Det ja, Sixpence, Tweed og ja. I dag er vi nemlig så heldige at vi skal få gjennom med en gjest som var med tidligere, da vi snakket om laksefiske. Og vi snakker kanskje enda mer om laksefiskere. En kunnskapsrik kårekall fra Høylandet som har et skråblikk som jeg får for rundt. Velkommen tilbake til oss, Lorentz Borchgre. Er travet som kårekall? Ja, du vet, det er fullt opp da, denne kårekallen. De er jo veldig populære, sånn at det er noe å holde på med, for å si det sånn. Ja, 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 ja. Da har vi vært enige om når vi skulle gjøre innspillinger, så måtte jeg flytte litt på tidspunktet, fordi at opprinnelig tidspunkt da kunne hende at noe hadde kommet i gang med noe. Så det, men nå begynner det verste å gi seg sånn utover dagen. Det er greit, ja. Nå er vi klar for å prate om elgjakt. Ja, elgjakt, ja. Og elgjakt, spesielt det vi skal inn på, er elgjaktlag. For her er jo tradisjonell, sånn, en tradisjonell lagsjakt. Jeg tenkte vi skulle høre litt hvordan det er organisert, hva som gjør ting til et godt jaktlag eller et dårlig jaktlag. Hvordan står det til med rekrutteringer og endringer i samfunnet som sikkert påvirker jaktlag? Men kan ikke vi starte litt enkelt? Lagsjakt på elg, det er vel egentlig et samarbeid rundt det å felle dyr. Er noen som greier å beskrive hvordan serien var i tidligere tider? Lorentz, du har jo mest kontakt med tidligere tider. Ja, for jeg er gammelast. Nei, enast jeg kan si at vi er så heldige, og midt i valget våre så har vi et fangstgravsystem, der du ser hvordan de jakta i tidligere tider. Og det artige er at det samme drevva som vi gjør i dag på elg, er faktisk det de sikkert har brukt om, fordi at du ser hvordan fangstgravene graver og står, sånn at det skaper litt perspektiv da, å kunne jakte elg i dag på områder som de for 1500 år siden jakte elg på sin måte da. Heldigvis. Har du postene oppå jaktgravene da, eller? 100 meter unna er en post. Ja. Mm. Okay. Ja. Altså, det var den tidligere lagsjakta, det var å gjøre drev i retning fangstgruppe. Ja. Ja, ja, fire grupper er det der. Som står i et system som er sånn at de setter opp gjerdet mot fjellet på en side, og så er det stup på andre siden, som man ikke kunne ut om. Så det er en perfekt plass for dem, og også for oss da, i dag. Hvor effektivt var den typen jakt da? Nå skal jeg jo, det er jo kanskje mange som vet noe mer om det, men at i og med at de brukte det, så var det effektivt, for helst har de ikke gjort det, vet du, for det var mye arbeid da, måtte være. Jeg ser det, gravene er veldig, de har vært veldig djup, veldig ganske stor, og det måtte være vedlighold eller der, så det måtte nok være et system som fungerte veldig bra, altså. Fordi at, jeg vet ikke hvordan vilttettheten var i den tiden, men det måtte nok være såpass mye at det lønte seg for familiegruppen å ta den jobben med å grave et sånt system da. Mm. Og være såpass effektive at jeg er nok ung, det har nok fôret opp flere enn jeg tar i livet også da. Så de har fått nok næring ved å ha de der, altså det er erbe med å ha de i fangstgropen.
Og det jo beretninger da fra mer moderne tid, før liksom skutevåpen ble utbredt, at odelsskuten verde fangstgroper i stedet for garn, for eksempel. Så det de har, en periode de har betydd veldig mye for folk. Det har de. Mm. Og vi jo har elgposter i nærheten av fangstgroper, og samme, og det er jo restaurert fangstanlegg også, som ser at både rein og elg bruker samme trekkvega da, i dagen, den dag i dag. Så vi har drevet med lagsjakt på elg, har vi drevet med lenge. Og så var det en periode vi bekjempet dem såpass greit at det var lite til dem da. Ja, det var da du mente at det var det på Østlandet. Man så en elg, og så ble det omtalt som en rømt sirkuselefant. Ja, det var ved Lågendalsposten. Det var såpass lite elg at det ble beskrevet som en mulig rømt sirkuselefant. Ja. Han lignet ikke helt, men det var, var det de trodde det var. Eller dyr ifra sirkus, ja. Mm. Nei, jeg ser for meg at lagsjakten har endret seg veldig mye, på mange måter. Men for en utenforstående som meg, kan dere forklare meg hvordan ser et jaktlag ut? Hva er et jaktlag på elg? Ja, det er jo, skal du si, hvis du spør om det, så ser de vel ut, kan jeg si, utenifra ser de ganske like ut. For det er... bør være en jaktleder, og så bør det være kompetente jegere som da deltar i jakten sammen med han. Men innvendig så er nok jaktlaget veldig forskjellig. Men mindre forskjellig nå enn de var før. De hadde enkeltpersoner som var for dårlige til å skyte, de hadde noen som kanskje ikke var omgang med sikkerheten, var ikke god nok, de hadde folk som kanskje drakk alkohol under jakta. Ja, noen lag gjennom solide kvalitetsjegere som setter human jakt og sikkerhet øverst. Andre lag, mer at de dro festen litt inn i jakten, pluss at ja, det ble mer jakt og en del andre ting da, som ikke var bra. Da. Men det er heldigvis stor forskjell mellom nå og da jeg begynte jakt da, på 60-tallet. Da var det fortsatt folk som har brennvin i ryggsekken og sånn, og hørte om folk som festet langt ut på formiddagen, og så jakta dem litt på ettermiddagen. Da. Så det er det heldigvis slutt med da. Mm. Det har skjedd veldig mye, og ettersom samfunnet endrer seg, jakta er jo fortsatt knyttet til grunneierheten, da, ikke sant? Så at det er jo, du må ha en tilknytning til en eiendom, og det var typisk da ja, en skogeiendom, og måtte da sønne, og i all hovedsak var det jo kærer som drepte mot FR. Nå var det mye mer damer som er med på storviltjakta. Men da sønne og slektinger da, til de som hadde en eiendom. Og det var litt i alle lag til befolkningen, og det er en fin greie med lagsjakta her, at det her er stille alle likt. Spiller ingen rolle her du har for utdanning, eller her du er for yrke, eller om du har mye penger eller lite penger, her stille alle likt. Og det er klart fra etter krigen, liksom, når vi begynte å jakte for alvor i Bresjberget, så sikler jo dem. De sikler rundt og setter ut postrekket. Vi hadde jo ikke noen radioer, ikke sant? Og lite elg og ferdig på seg sporet. Du kan jo ferdig på et spor i over en dag, ikke sant? Kanskje to av. Og det å flette i postlinje, eventuelt en skaskutting da, var jo helt et annet leamikk enn nede i dag med jaktradioer og biler og bilveger, ikke sant? Så det har skjedd en hel del ting. Og jeg vet jo det, når jeg begynte å jobbe i Oslo, så trodde jo folk at jeg lå i ravfylla på skogen når jeg gikk jo. Og det må være et eller annet som henger at. Det har ikke jeg opplevd, men jeg har jo vært med såpass lenge at jeg opplevde at det her var ferie da, for folk som jobber i skogen, og da hadde jeg vikeferie. Det har jeg vært på. Mm. Så det har forandret seg ganske mye da, opp gjennom året. Mm. Jeg har hørt om den drikkekulturen, men det jeg hører var jo at det var noe som var før, og som ikke eksisterer lenger. Så, det eksisterer ikke lenger, vil jeg påstå. Nei. Det er veldig liten grad i hvert fall. Og de laget, hvis det er noen, så er det en utøvende rase. Sånn at etter at jegerprøven kom, det var det store hamskiftet i holdningen til storviltjakt, det kom med jegerprøven. Husk på når vi begynte jakt, da vi fikk lov til å sette på post som 12-åringer sammen med andre folk, og så har vi våpen når vi var 16, uten noe som helst forkunnskap, annet enn at vi har vært med de andre, men vi kunne jo ingenting om vurderingen var feil,
vi satt sammen med folk som kanskje skjøt når det så til deler av en elg, eller den sprang forbi, og den var for dårlig til å, både til å vurdere situasjonen og likevel til å følge opp ettersøk og sånn. Det var vår opplæring. Men i dag så det jo en helt annen kvalitet på storviltjegerne, så det har vært en radikal stor forskjell. Altså, de ungdommer som jo på laget vårt, og unge folk som kjente, de har en helt annen forutsetning enn vi har for å gjøre, være en god jeger. Da. Og en god jeger er jo en jeger som er en sikker jeger, han legger sett sikkerheten øverst, og han har fullt fokus på human jakt. Og da vil si at han må vurdere sine egne ferdigheter i forhold til når han kan skyte og ikke kan skyte, og han er godt forberedt med både våpen og trening før han kommer på jakten. Mm. Det skjedde en revolusjon der da, både jegeropplæringen og som du sier, ikke sant, på krav til våpenhåndtering, ikke sant, og skikkethet og ikke minst kjøring. Altså, det jo ingen som kjører bil ikke, og har drukket alkohol heller, ikke sant? Så det fryktelig mye krav, mer krav fra omverdenen da, enn det var den gangen. Nå snakker vi om jaktleder som en funksjon. Men du skal ha folk som er gode til forskjellige ting, og du må organisere opp her utover at det er en leder. Hvilke sånne typiske funksjoner er det i et lag? Vi må bruke 2 minutter på jaktlederen, fordi jaktlederens rolle, han er faktisk mye viktigere enn man tror i første omgang. Det er på et vis en lederfunksjon som setter standarden i laget. Hvis jaktlederen slumser, kanskje ikke er nøye nok når det skjer et ettersøk, som ikke gir de rette beskjedene, som ikke kan gi beskjed hvis enkeltjegere ikke overholder de reglene som finnes i laget. Hvis den er for daffa fra det sånn, eller en person som ikke tør å være jaktleder, så vil hele laget lide under det. En jaktleder er usett vanlig viktig, fordi på solsynsdagen når alt går bra, så er det ikke så nøye, men det er ikke bare solsynsdagen i jakten, det er også situasjoner som oppstår der du må ha ledere som er veldig klar og alle sammen har respekt for og dermed lytter etter. Og det er jaktlederrollen, han synes jeg faktisk, det er en periode så var jo sånn at juridisk sett så var jaktlederrollen tatt bort for noen år siden. Heldigvis nå er han jo tilbake igjen, men det er en veldig viktig rolle. Så juridisk sett, ser du, hva ligger justen her nå på jaktleder? Ja, fordi at det var nemlig sånn at en periode så, eller før og også nå, så er det sånn at jaktlederen, han har et ekstra ansvar i forhold til lagets oppførsel. Det er enkeltjegeren som har ansvar for alle egne handlinger, men det totale. Hvis det for eksempel legges en plan på jakta, der du driver imot en riksvei, da, for å si det sånn, og postene sitter på andre siden av veien, og jaktlederen gir beskjed om den drivingen, så er det hans eget ansvar, fordi, hans ansvar, fordi at det er ikke lov. Postverket skal sitte på andre siden av veien. Du kan ikke drive imot en ferdselsvei, altså en riksvei, og også satse på å skyte elgen på andre siden. Det fritar jo ikke jegeren for ansvar, men det ligger et ekstra ansvar på jaktleder. Ja, det er eksempler der det har vært mangelfullt ettersøk, for eksempel, som har vært i rettsapparatet, og da har typisk da hele jaktlaget fått bøter, hver enkelt jeger, og så har jaktlederen fått en litt høyere bot, for at han har et større ansvar. Så det hviler både plikter og ansvar her. Hva som er en typisk jaktleder, da? Kaptein på laget, da. Ja, men er det den eldste, er det grunngjern, eller er det, ja, den som er best til skjøt, den som har militær bakgrunn? Vi er en med respekt, i hvert fall, en som har erfaring, ofte. Det er kanskje det klokeste, en som har en del erfaring, og som erfaring, har respekt til laget. Jeg er enig. Den har lang erfaring, men som han også har vist det som en solid jeger. Du velger ikke en jaktleder som har eksempelvis overrepresentert på skudd som ikke har ført umiddelbar død, og en jaktleder som er for
uklare til å gi beskjed, så det peker seg ganske naturlig ut, kanskje som i det laget jeg kjenner i hvert fall. Nå er det sånn at det kanskje på noen lag så er det noen som vegrer seg, fordi at alle sammen, hvis alle sammen litt fersk, eller en kameratgruppe bare som skal begynne å jakte elg, så er det kanskje ikke opplagt hvem som blir jaktleder. Men velg den stødigste personen, da gjør du ikke mye gærlig. Men hvordan kommer vi frem til jaktlederen? Er det et demokratisk valg? Det er valg. I laget vårt så er det valg, og jaktlederen stiller sin plass til disposisjon hvert år, og han blir gjenvalgt også hvert år den, som har vært nå. Da. Den forrige den sa Bente fra seg på grunn av alder, og det må jeg aldri akseptere, men han som tok over har vært i siden da, for oss. Da. Men det er sikkert forskjellig det, og det er mulig det går på omgang på noen plasser, det vet jeg ikke. Det varierer nok litt, ja. Det blir utpekt eller valg, eller, ja. Men det er far for demokrati, da. Mm. Og da hører jeg jo at jaktleder er liksom alfa og omega i et jaktlag, så setter en standard og styrer, og da antar jeg jo at feil valg av jaktleder er noe som virkelig kan få et lag til å fungere dårlig. Mm, det tror jeg. Så det er en av de største faktorene for å få et lag til å fungere godt, det er rett jaktleder. Mm. Mm. Er det, hva med de andre funksjonene? Finnes det noen som har ansvar for samband og postplassering? Så, altså, er det andre ansvarsområder? Det er en form for dugnad, det er et samspill. Du skal få der laget til å fungere for å typisk da fylle kvota, de dyra du skal ha. Og det er klart, da må alle bidra, og alle må få sine roller, og noen er bedre til ting enn andre. Og for eksempel å sette ut poster, det er da typisk en oppgave. Og noen kan ha ansvar for å dra ut elgen, for eksempel, og noen kan ha ansvar for å flå dem, og noen kan ha for å støkke dem og dele opp dem. Så det er typisk dedikerte oppgaver, da, mens alle må bidra. Hvilke ansvar har du, Jo Inge? Jeg setter typisk ut poster. Og så er jeg med på ettersøk, for eksempel. Og jeg må drive, da. Men typisk setter ut poster og deler opp dyra, jeg gjør ofte. En julelunch? Ja, hos oss er det sånn at alle sammen er såpass godt kjent at vi trenger ikke sette ut poster. Så har vi veldig mye navn. Vi jakter på rundt 20.000 mål. Og vi har veldig mange navn og navn på alle poster og alt sånt, sånn at de som deltar, de kan gå på posten sin selv, det bruker vi tid på. Så jeg er en gammel kall som stort sett bare er med og er positiv, men også selvfølgelig støtter opp jaktlederen i forhold til de vurderingene og valg som han tar, og de fleste gående er ikke nødvendig å ha noen mye diskusjoner, men det kan jo være at de taktiske debattene, og det som er det artigste med hele elgjakten, det er jo det taktiske vurderingene før man begynner å jakte. Altså en død elg er jo en død elg, en ganske kjedelig skapning på mange måter, sånn at taktikken og diskusjonen der alle sammen kan være med å legge en diskusjon, hvor skal vi drive, hvordan skal vi postere, vindretning, alt sånne ting, det synes jeg er den høydepunktet med elgjakta da. Mm. Det betyr det jo at du har faste poster da, lunsj, så du vet alle poster ikke bruker tid på å sette dem ut. Vi har stort sett faste poster, men det er ikke faste poster per person. Vi varierer sånn at folk får gå, når du har jakta på 20.000 mål, så vet du at det blir jo flere drev som blir tatt flere ganger. Og da dem som, jeg er ofte med og går, men dem som sitter på post, da, dem får lov til å velge sånn at de slipper å sitte på samme posten, for det er for ofte. Så at folk, det der ordner dem på et vis selv, da, posten melder seg på og sier at jeg kan godt gå dit, og kan gå dit. Noen er bedre til å gå enn andre, og de går ofte lengst da. For det der varierer jo fryktelig mye da, med lagsjakt, da, om det du skal trekke poster for eksempel, og trekke poster per drev eller for hele dagen, ikke sant, og ha faste poster, og noen poster går jo i erv, og så er det noen som ikke alltid passer på en post, for eksempel, så kan det være at du må plassere litt rundt da, og så er det ikke noe å sitte på samme stelle her gang da. Så det der kan variere ganske mye mellom hvert lag, jeg har vært på mange lag og sett, og det er veldig stor variasjon, nesten enkelte laget løser det.
Fordi hva som skjer? Ja, lunsj. Nei, bare si, de plassene der det kanskje folk som kommer inn og ut, og så det jo forskjell på jegere, noen synes jo det stas å skjøte elg, og det forstår jeg jo. Og det noen poster jo bedre enn andre, og da det naturlig at de trekker poster. Det greit, så ikke man skal diskutere hvorfor får ikke jeg sitte på den beste posten, hvis det noen som lurer på det. Jatlaget vår ikke noe tema, fordi at alle sammen har skrevet i elg, og det poenget å få sitte på litt forskjellige plasser, og ha forskjellige opplevelser. Da. Men at mange valg trekker poster, det forstår jeg. Hva som skjer på laget ditt da, Lunds, hvis det kommer inn igjen og foreslår at i år skal vi gjøre det litt annerledes, karrer? Ja, men det er et åpent til hva jaktlederen vår er. Han er sånn at han... Vi har innført nye ting nesten annet part av år da. Så i fjor innførte han familiedag, sånn at på første lørdagen og søndagen, midt på dagen, så passet vi på at vi jegerne åt mat på en spesiell plass, og så inviterte alle familiene der som var barn og småbarn, kanskje ikke kunne være med, kanskje ikke hadde tatt jegerne, men hadde lyst til å bare være med i miljøet, så kom de da på lørdagen og søndagen og deltok i lunsjen, og de som ville være med ut etterpå sett sammen med en jeger, de ble med ut mens andre passet ungene. Og. Så det var en nyskapning som var veldig positivt. Altså. Det kommer til å bli gjennomført for all fremtid, tror jeg, hos oss, ja. Her er jo en verden som jeg kjenner litt lite til, men det er faktisk også en verden som ikke du er alt for bevandret i, Espen. Du har ikke noen sånn lang erfaring med lagsjakt på elg. Nei, det kan man trygt si. Jeg har vært med på som gjestjeger på elgjaktlaget til salige Sven Stenbrennen en gang. Og det var jo en opplevelse det. Og det var jo som å stikke huet inn i et rom fullt av fremmedkulturelle. Jeg har jo aldri... Det var jo språk og koder og humor og greier som... Det blir jo en veldig sveisa greie dette her, det skjønner jeg godt. Og dette var jo alt på til ikke så langt unna deg, Jo Inge, hvor du holder til. Det er jo en dialekt der også. Jeg skjønte jo bare halvparten av det de sa, og særlig dette på begrepssida da. Så jeg synes det var en opplevelse, men jeg kan veldig lite om dette, så jeg sitter med litt store ører og hører nå. Altså, jeg driver jo med lagsjakt på rådyr selv, men det er liksom ikke samme grad av organisering og alvor. Det er ikke det. Det er på en lettere form for jakt å bedrive rådyrjakt. Så jeg sitter og hører, jeg synes det er artig å høre, blir jo litt nysgjerrig på hvordan dette foregår, og du snakker om unge jegere på jaktlaget, Lunds, hvordan i all verden foregår rekruttering inn i en såpass lukka sak? Ja, nå kan jeg svare bare for oss da, men barn og til dels barnebarn av dem som er grunnere, de får jo lov til å være med hvis de vil, og så er det andre slektinger som har vært med fra før som fortsatt er med, og det er jo rekruttering av det. Og da er det jo å få folk til å ta jegerprøven og få dem interessert. Og det er jo det er ikke noe automatikk i det at du er interessert i elgjakt, fordi om du vokser opp på en gård, og heller få far din og mor din jakt elg, det er ikke sikkert. Så jeg sier at det å ta dem inn i jakten uten at de blir en tredje person som føler at de sitter ved utkanten av bålet og ikke blir deltagende, det er en måte å skyve det her ungdommen ifra seg. Så vi har veldig aktivt prøvd å få dem med og gir dem all den kunnskapen vi har, og likevel lett dem få lov til å være med etter hvert, for de bestemmer hvis de plutselig kan jaktlederen utfordre ungdommene til å bestemme neste drev, for eksempel. Sånne ting som gjør at de føler seg velkommen. Kommer de til dels tilbake fra studiet sånn, for å være med på... Værmån i jakta. Ja, noen gjør det. Kjem tilbake. Så det lykkes, så du får med ungdom. Hva sa du? Så det lykkes, Lunds, så du får med ungdommen. Ja, vi har fått med ungdommen. Mm. Ja, så det går bra. Hva med jenter da? Dere omtaler jo jaktledere og alle andre her som han hele veien. Men har du spist seg noen jenter inn på elgjaktlaget oppe på Høyland også? Du... Nå skal jeg ta litt hardt i, det er vi jo ikke kjent for da, men
Jeg tror det jenter på nesten samtlige elgjaktlag på Øyvangen. Ja. Og hos oss så var det den første jenta med i 1980. Det var kona mi. Og hun har jo aldri sett sine bein på et gårdsbruk før hun kom hit. Det var så lettsindig at hun gifta seg med meg. Men jeg hadde et sjekketrykk som hun har framholdt mange ganger som et godt sjekketrykk. Så det var at jeg satt hjemme og passet vår datter mens hun fikk gang på jakt. Mm. Det er sterkt i første perioden i Øygata. Det kan jeg bare kjenne på. Det, ikke, det har det øvelse. Det er oppoffrelse. Det er oppoffrelse. Og dermed så var jo hun også hekta, sånn at etter det så kom nabokona og ble med. Og nå er det unge jenter, og det er ingen som løfter ulokket. På skyttebanen på hele landet, på treningene, så er det mange jenter som er der og skjøt. Og det har blitt gått veldig positivt rett veien, altså. Ja, det er bra. Jeg vet jo litt på talene på storviltjegere at det er et visst rekrutteringsproblem, sånn at for snittalderen går nesten like fort oppover som årene går. Overdriver jeg litt, men det er vel en tendens med sterkere der enn på småviltjakt. Så det med rekruttering er vel viktig. Tror du at man kan oppleve det som litt sånn skummelt? Ja. Å komme inn i et jaktlag? Helt klart. Det å komme inn i et jaktlag, vet du, hvis du ikke har noe tilknytning til grunneier eller grunneiendom, det er en veldig vidløftig øvelse, altså. Så der er det sånn at din opplæringsjakten som forbundet driver, der du kan komme inn og få lov til å delta på opplæringsjakt, og da dermed knytte kontakter, og dermed se at det her er ikke noe dramatisk og skummelt som det kan se ut fra utsida, det er en veldig viktig faktor. Så en annen viktig faktor er det at grunneierne må forstå det akkurat som grunneierne som selger laksvall. De må jo registrere det at laksfiskerne blir gamlere og gamlere, men det ser ikke sånn ut. Og litt det samme er det på elgjakt. Og man må ta radikale grep for at ungdommen skal begynne å jakte elg også. Ellers så sitter vi der med de gamle kroka som til slutt ikke greier å forvalte den stammen som vi nå en gang skal forvalte. Med store verdier og viktig for samfunnet at det blir forvaltet til jakt og ikke blir påkjørt av biler og så videre. Derfor så er det med rekruttering, det er for mye prat og for lite konkret handling utenfor det som er nevnt som opplæringsjakta, som jeg tror er veldig bra. Men det må også grunngjørende å få en wake-up call her, altså. Og da følte jeg det kom en utfordring rett i fanget til han som jeg kan si at du representerer Norges største grunngjørende nå, vet du, Jo Inge. Har Statskog gjort noe for å styrke rekrutteringen, for å gjøre noe med det som en lunsj peker på? Ja da, vi har jo det, og jeg er minst like bekymret som Lorentz Paka til, for jeg ser jo ferdig med på statistikken, og det ser ikke helt bra ut. Og det som sier det, vi kommer til å møte et punkt der vi ikke klarer å rekruttere nok til storviltjakt i fremtiden. Det er litt overbevist om, dessverre. Og da må vi snu den trenden. Og det er klart, vi har jo aldri sagt nei til introjakt i regi til jeger og fisk. Jeg heller opplæringsjakt, vi har egne opplæringsjakter også. Og det er jo bakgrunnen for at vi interesserte dere kortet da, med at du kan ha korttidsjakter, altså solojakt, og kunne ha altså, gjør det enklest mulig. Og dele opp nærmest som småviltjakt. Du kjøper da tilgang til et elgjaktfelt, og har det for en dag, og har reskota jakter på, og så kan du ta med deg kompiser billig. Det kaster 250 kroner for et elgjaktlag en hel dag, og så er det 100 kroner per kompis ekstra du tar med deg. Og det er en lavterskel tilbud for å få folk inn på elgjaktlag og prøve det her. For det som Lorentz sier, det å komme inn i et elgjaktlag, det er jo en lukket forsamling, kan virke som, når du kommer utenetter ifra. Er drevende og har kjent den lenge, og er liksom kjenner alle rutiner og alt like der, så kan det jo være skummelt nok det. Men bare det å prøve det da, det var hensikten, den der solojakt-tilbudet vårt. Men elgjakt er jo bare marginalt forskjellig fra en liten heimevernsøvelse. Det krever jo voldsomt med organisering og utstyr, ikke minst. Altså når dere selger solojakt på elg og
La oss si det tre kamerater da, som kjøper seg elgjakt i et felt og drar inn en dag og skyter en elg. Hvordan, altså, den skal jo håndteres, den skal jo dras ut, den skal henges opp. Det er jo mye. Bistår dere fra Statskog på det, eller må de lene seg på lokalt bekjennskap, eller hvordan fungerer det? Ja, vi er jo nå litt rundt alle stander, og vi kjenner jo fryktelig mye folk, så det er jo slik dere, det er jo bare å ta kontakt da, så vet vi ta ettersøksringer for eksempel, så det er mulig å få seg en ettersøksavtale hvis du ikke har det. Og det er nesten alle bygder så er det noen som kan hjelpe deg med å få trekt ut den elgen for eksempel, og på alle de fleste utleiehytter og åremålsytter så er det muligheter til å henge opp elg, ikke sant? Mm. Så at, og viltmottaker eller rundt omkring, og dette vet jo vi da. Så at det, du blir jo selvfølgelig overlatt deg selv og jakte og det her, men det er mulig å, det er mulig å få tak på det, ja. Det er det, og det kan vi hjelpe til med. Mm. Men jeg tror faktisk det må kanskje enda mer offensivt verving til. Fordi det er et eller annet med at hvis man hadde en stor grunneier sånn som Statskog som kan faktisk stille med en dugnadsleder, hva man skal kalle, på valg, der man spredde over hele landet, der det kunne være gode valg, som, og ikke de dårligste valgene, der Statskog stilte med en person, men var på et vis den som var hjelpt dem, fordi hvis du bare slipper fire kompiser fra Stovner inn i en skog, og så skal skjøte en elg, de vet ikke hvor postene er, de vet ikke hvor trekket er, og det er så mange ting de ikke vet. Men det burde vært en som var både motivator og kunnskapsoverfører for sånn en 2-3 dagers jakt. Da. Og det burde ikke koste, akkurat som du nevnte, det burde ikke koste noe særlig. Men det burde jo skjedd i et system sånn at det fantes over hele landet, fordi at det er ikke bare rundt de store byene, men det er også rundt omkring i Distrikts-Norge, at det å komme inn er veldig vanskelig. Mm. Mm. Ja, det får meg utfordringen her, Jo Inge. Ja, jeg sitter og noterer. Ja, veldig bra. Men du, tilbake litt laget. Altså, et lag over tid er nødt til å ha rekruttering, og det er kanskje det vi har snakket litt om nå, både et enkelt lag og elgjakta som sådan. Og kanskje, ja, all type rekruttering egentlig. Og et lag som fungerer godt, har en god jaktleder og er i stand til å rekruttere. Er det flere ting som kjennetegner et godt lag? Ja, en skal begynne da. Men en ting er samspillet, at det faktisk fungerer da, alt sammen. Og som Loren sier, at du har tydelige avtaler de dager ikke alt er rosenrødt. Når det sludder litt sent i november, og det er en elg som en kalv for eksempel har vært i skavskøt i, og folk skal på jobb dagen etterpå, og du bidder opp hele laget, da er det greit å ha klare avtaler på her er det faktisk som gjelder her, og her er det vi har å forholde oss til. Og ikke minst på hvor mange dager det skal jaktes, og her stor andel til kvota vi regner med å skute, og kjøttfordelingen, eventuelt pengefordeling, det er jo litt penger involvert her også, altså type til elgtrekker og til slaktebu og til arealleie, den grad er det, og i stedet for kjøtt så kan du betale med penger, ikke sant, og offentlige fellingsavgifter, og ha klare regler, klare avtaler på det her. Og nå så vi sist her at det var en rettsak rundt et stort gevir, og bare ha avtale på åken er det som har rett på geviret hvis du skuter den, slipper å bruke tid på det, og driver å krangle om åken er det faktisk som fortjener det der dyret her, for den forstand. Når jeg begynte å jakte og vokse opp med det, og det sier vi fortsatt enda, så er det vi som skuter elg på Finnskogen. Det er vi som har skutt elgen, laget har skutt en elg. Og så kan du få vete åken her som har skuttet, men det er vi som har dratt frem der, vi skutter her, vi er det i fellesskap. Og det, da er det greit å ha noen klare regler, helst skriftlig, men det er muntlige regler, men helst skriftlige regler på de tingene der som kan skape skjær i sjøen da. Fortell om en uskreven regel da, som ligger i et elgjaktlag, som ikke er skrevet ned, men som gjelder allikevel. Det er sikkert en del av det også.
Ja, det kan være dugnader for eksempel, postredning, at det du møter opp der, det behøver ikke stå noen stand. Det da får du veldig fort kjenne på åken der som ivrig på å være med på jakt, og åken der som kommer til å være med til å felle den siste elgkalven. Det bare så på åken som møter opp på dugnad. Og det stort sett best oppmøte første dagen i elgjakta, og det stort sett nesten like bra oppmøte den første kjøttutdelingen. Men på dugnaden ikke oppmøte så bra. Det min påstand rundt omkring. Stemmer ikke, Lorentz? Jo, det stemmer kanskje. Satt ikke på spissen, men det langt på vei. Ja, men jeg vil si at til det med hva som et godt grunnlag for et godt lag, så synes jeg at det som viktig å ha skrevne regler på, det sikkerhetsreglene. Vårt lag har egne sikkerhetsregler, som vi har lagd ut fra de erfaringene vi har, men selvfølgelig basert på de standard sikkerhetsreglene som gjør, men de enda mer detaljert. Og alle som for eksempel har med seg en kompis, for det kan du nemlig be med det på jaktlaget, du gir du beskjed på forhånd, og så tar du med en kompis som har papir i øyden og alt det greit, da står du ansvarlig for han, og at han har satt seg inn i sikkerhetsreglene som gjelder for laget. Det tror jeg, vil jeg si, er viktig. Det at sikkerhetsreglene, de skal være skriftlige, skal ikke være noen diskusjon. Og der er det heller ikke noe slingringsmånd. Altså i mange andre regler kan det være slingringsmånd, men det ikke noe slingringsmånd på sikkerhetsreglene. Mm. Så det synes jeg skal være viktig at de nedskrevet. Ellers så er det jo det at du er den generelle stemningen i laget, når det alle må bidra til at altså, krangel i et lag, men det er jo vil være drepen hvis noen skal ha noen egoistiske målsettinger som ikke gjelder for laget, så vil det jo det være det verste som kan skje i et jaktlag. Det heter lag, og det er lag det skal fungere som, og da må alle sammen bidra til det, også når det går litt tungt. Så kjeftbruk, det har ikke noe i et jaktlag å gjøre. Så en del sånn kutyme, det en del... Ja, det viktig. Ja. De tingene som alvorlige som må tas opp, det tar jaktlederen opp, og ikke der og da, men det tas opp senere, hvis det noe som må tas opp. Det kan være et skudd som ikke sitter der skytteren trodde det skulle sitte, og da vil jo ikke det bli noen debatt i plenum akkurat da, men jaktlederen tar opp det med skytteren etterpå, og diskuterer hvorfor treffet du ikke der du trodde du skulle treffe, og ja, sånn at folk må tenke over hvis du har avfyrt et skudd som ikke gikk sånn som en trodde. Altså. Tror dere at jaktlaget er egentlig mye mer imøtekommende enn mange har grunn til å tro? Jeg mistanker om at det er noe fordommer ut og går. Veldig lukka, veldig vanskelig å komme inn på uskrevne regler og veste hvordan man skal te seg, og så videre. Ja, jeg tror det da, men det er vel litt like med nordmenn generelt at vi kan oppfattes litt reserverte hvis vi prater med utlendinger i hvert fall. Kanskje er det like elglag også at vi kan virke som at det er en lukket forsamling, men det er jo, jeg har vært med på mange elglag rundt omkring, bare som gjest. Jeg har aldri opplevd å ikke være velkommen. Nei, det tror jeg også. Hvis du spør, det handler om det, men det få som inviterer det inn, det er det som er det store utfordringen er, fordi vi må være mye flinkere til å invitere ungdommen for eksempel inn. Vi må ikke bare si at nå skal du begynne i alt der. Du må ta dem inn i det miljøet, sånn som dere familie da, som vi har hatt hos oss. Det er på en måte å ta dem med inn, der de selv kan velge om de vil delta litt, eller sette litt på post og se om det her er noe for deg. Og det tror jeg er viktig. Vi må være flinkere til det. Hva tenker jeg, Espen? Ja, jeg tenker at Jo Inge har vært på mange elgjaktlag og ikke følt seg, eller har følt seg velkommen overalt. Det tror jeg på, fordi at du er på en måte innenfor. Og det er jo ikke det som er utfordringen egentlig. Det er jo ikke oss som jegere som på en måte er utfordringen, det er de som ikke er jegere som vi skal invitere inn som er utfordringen. Og vi så det jo veldig godt i Jeger og Fisk, at vi har jo, nå har jeg jobbet der i over 30 år, og i alle de årene så har vi snakket om at vi skal ha inn jenter og ha med sånt, men det var ikke før vi tok ordentlig grep og gjorde noe tiltak og tok dette på fullt alvor at det ble sånn. Jeg har jo fortalt en historie med venninna mi som kjøpte seg Dachs,
og som jeg sa at hun burde melde seg på en sånn ettersøkskurs, og så skulle hun møte opp innerst i en skogsbilvei på lørdagen og få en innføring i dette, og hun kjørte jo endeløst innover i skogen, alene jente i bil, og innerst på den der tømmerveltplassen innerst der, så sto det liksom 8 mann i Kanada-skjorter, og hun turte ikke gå ut av bilen engang, hun bare snudde bilen og kjørte ut igjen, og det var sikkert verdens hyggeligste folk. Og det er ikke det at de ikke ville at hun skulle komme, hun hadde sikkert, men det er noe med hvordan vi framstår for verden utenfor, ikke sant? Så vi må kanskje tenke litt på det, så vi gjorde jo grep i Jeger og Fisk i forhold til kvinner, og få kvinner inn på jakt i sterkere grad, så altså, vi holdt av egne kvelder på skyttebanen, sånn at de kunne få prøve seg, ikke sant? Og en del sånne tiltak og det. Hvis du ser på samfunnet rundt oss, så har vi måttet gjøre det hele veien. På 70-tallet så holdt vi på med masse av dette for å få kvinner ut i arbeidslivet, inn i organisasjonslivet, opp i politikken og så videre. Man brukte tiltak, og så etter hvert så faser man ut det, for da er man på en måte blitt en del av det. Så vi må ikke spørre Jo Inge om han er velkommen på elgjaktlag. Det er ikke han vi skal spørre. Det er andre. Så vi må, hvis vi sliter med rekrutteringen, så må vi gjøre sånne ting som Lund forteller om. Ta radikale grep, invitere til en familie. Altså, du hører jo at dette er en god idé. Og det er i det små. Og det tror jeg egentlig det skal være også, for dette handler jo om møte mellom mennesker, så det må gjøres. Så det ansvaret ligger på alle skuldre. Du kan ikke skylde hverken på Statskog eller Jeger og Fisk her. Her må alle på en måte ta sin del av ansvaret. Så. Ja, det var et bra oppspill. Jeg regner med at den kom, Espen. Men for å ta den, så kan vi som storviltjegere og elgjegere gå i oss selv også, og ta med unga våre. Det må jo, vi må jo starte der da. Altså, jeg har hatt mange mine som var bittesmå. Du må jo ta dem med og finne det i at det sitter ikke like rolig som det du gjør, og dagen kan bli litt lengre enn det du synes, og drevet kan bli ikke nødvendigvis veldig mye. Det renner jo ikke nødvendigvis inn med elg her, ikke sant? Det skjer jo ikke noe hele tiden. Men det å ha med unger, at de får være med på det her, og mine unge tror at jeg skal klare å overbevise dem om at det her er moro da. Men du må jo det minste ha dem med da, og starte der, og prøve å starte rekrutteringen der også, ikke sant? Det er jo litt lettere å få de på kroken enn en helt uteforstående her. Så jeg har nå prøvd mitt da, i hvert fall. Og så må du ha doble sett med jakteradio, for skal du ha unger på post, så må du ha med egen radio. Det er første bud, altså lett dem sitte der. I ensomhet å se inn på myra der, det er håpløst prosjekt. Altså. Så de må få egne jakteradio, og så må de kunne gå når de vil. Det er også et poeng. De skal ikke se til den første gangen de er på egen, så kanskje de sitter i halvtime. Men de må kunne veste at her kan du bare luffe bort til bil, ta iPaden og gjøre hva du vil. Men det jo at det skal bli sånn som det var når vi var trompet med på bærturer i gamle dager, vi plukket faen med bær fra morgen til kveld, og vi skulle aldri ta i et bær mer. Ja, det er liksom vaksinasjonsmetoden også for folk til å bli lei av jakt. Altså. Det finnes jo ikke noe kjedeligere enn å sitte oppe i et tårn sammen med far sin, og det hender ingenting, og etter 3 timer så reiser det seg at det er over. Det er jo tortur, det er jo ikke vint at folk, så at man må... Men det er jo helt utrolig at vi begynte med jakt da. Ja, det, altså hvorfor vi begynte, det forstår jeg fortsatt ikke, men det er et eller annet med at vi må forstå dem som skal, vi må lese våre potensielle nye jegere på en annen måte enn vi gjorde før. Vi skal begynne å nærme oss landingsplassen, men vi hadde jo med deg før lunsj, da snakket vi om litt sånn typer av laksfiskere. Det var du og en Riber Moen som har skrevet bok. Finnes det tilsvarende typer innenfor elgjaktlag? Ja, det gjør det selvfølgelig. Så, nå har jeg ikke tenkt så mye på det, men det er klart det finnes det. Du har dere kjøttjegerne, det vil si de er ikke interessert i jakt i hele tatt, men hvis de vet at hvis de ikke deltar en 2-3 dager på jakten, så får de ikke noe kjøtt. Nei, de deltar, kan si, motvillig. De bidrar ikke til noen ting, og de orker ikke gå, de vil helst sette på vei i posta. Og kanskje så driver de å lese dagblad, mens de andre driver å prøve å få fra melk og sånt. De har ikke noe hjerte for elg, men de kaller seg elgejegere, det er kjøttjegere.
Og det er jo en rase. Og så er det den andre rasen, dem som jakter elg, fordi at det er stas, så kan jeg komme hjem og si at de jakter elg. De har heller ikke så mye greie på elgjakt, men de har alt som trengs for eventuelt å få liv av en elg. Og samband, og dressa, og sko, alt har de. Men kanskje motivet for å jakte elg, det jeg kan en trekke litt I tvil. Og så har han selvfølgelig dem som har ferie kun I elgjakten. Det også en rase for dem. De jobber, enten det noe folk som driver med melkeproduksjon, og hele sommeren driver med forresting og spektakel, og så har de 6 ledige dager, det har de fått lov til. Da noen hjem der og passer på budskapen der, da det ferien. Og de vil også være jegere som tar ikke jakten for tungt, men de har det veldig artig, ja. Det viktig å si. Og kveldene som bor aldri hjemme selvfølgelig, bor bestandig på setra eller på høtta, og de har et og drek og koset seg og voldsomt, og det en litt sånn elgjaktfesten da, den store årets uke. Så det kommer den grå hverdagen da, den, etter første uka, for da må de hjemme og melke igjen, det gjør han andre. Det må være 3 hovedgrupper. Ja, det hovedgruppen, så det avskygninger der da. Og det jo litt moro når du kommer inn I et nytt lag, du ikke kjenner folket. Så ser du det, du ser, jeg kan ganske kjapt peke ut den som med og skutter den siste kalven I snødrevet I november, og den som reiser hjemme etter første uke. Den kan jeg ganske kjapt peke ut. Og som du ser, de typer du prater om her, de som bærer ut etter kjøttet for eksempel, og de som har det fineste utstyret. Og jeg kan jo kjapt peke ut de som ikke bidrar alt for mye, hverken med trekkutelg, eller flåelg, eller delelg, som har nytt utstyr, og dressen det press I buksen, og det finnes ikke en blodflekk. Alt utstyret, du ser det på hele typen. Altså utstyret nytt og pent, og det ikke noe flenger, og det ikke noe blod noen sted. Den typen kjenner jeg ganske fort, altså. Du kan ikke regne med, det de som går med slakt snøre når du skal dra ut en elg. Du kjenner av typen. Den kan jeg plukke ut med en gang. Nå, der kom det en sånn der usagt, eller en liten sånn, han som går med slakt snøre. Ja, ja, ja. Nei. Ja. Ikke sant? Nå vi inne på de indre kretser her, altså. Akkurat. Og det slik dere, det blir lagt merke til. Altså I gamle dager da, før du fikk elgtrekker eller traktorer her du drev droget, så drog jeg så elga, ikke sant? Med reip og seler da. Så det å gå med slakttau, det blir lagt merke til ganske fort, altså. Og de har som regel press I buksen. Jeg skal gi dere alle 3 en mulighet nå. Hvis dere har en megafon, og kan gi en beskjed til alle norske elgjaktlag, hvilken beskjed vil dere gi? Vi vil starte. Vær så god. Ta med ungdommen. Ta med en ungdom. Hvert eneste lag, ta med en ungdom. Minst. Ja. Lunch. Ta radikale grep for at både jenter og gutter I alle andre fra 12-10 år oppover får innblikk I jakta. Da vi over på deg, Espen. Ja, jeg har lyst til å si kjør litt kortere drev. Jeg har lyst til å si, for jeg synes det blir så endeløst lenge de sitter der. Jo, men det går faktisk an å tenke litt sånn, og stykke opp litt, gjøre litt, la folk få bytte litt poster og gjøre litt, og kanskje bytte litt roller I løpet av dagen også, så ikke det blir så endeløst å sitte der. For det er jo det der bildet som skrekken. Gammel gubbe på stubbe som sitter en hel dag, og så skjedde det ikke noe. Det ikke særlig appellerende, altså. Yes, nei, men da skal vi gå ned til landing, gå ned for landing. Takk til deg som hører på. Følg oss gjerne på Facebook og Instagram. Vi har en del konkurranser, det man kan inn med verdens vakreste t-skjorte. Det skal også du få lunsj. Hvis jeg får vestet adresse og størrelse, så kommer det en hyggelig hilsen I posten opp til kårkallen på Høylandet. Veldig artig å ha deg med igjen. Og selvfølgelig til deg som lytter, lokk gjerne flere inn I jakt- og fiskebondens fristelser. Men før vi slutter, så skal vi ha en liten hot or not. Det fungerer da. Jeg litt usikker på om vi hadde på siste episode lunsj. Så jeg må ta en kjapp forklaring. Det varer I 15 sekunder. Jeg ser noe, og du må enten svare hot eller not. Det vil si, alle 3 skal svare.
rekkefølgen er sånn at Jo Inge skal svare først, deretter skal han Espen svare, og så skal han Lunch svare. Og det skal gå fort. Fire spørsmål. Er du klar? Ja. Det var en som svarte nå. Jeg er veldig klart for å klare. Den som tier samtykker er så vanskelig å få hver seg. Gang, vet du. Ok, da har vi klart kikkersiktet med rødpunkt. Hot or not? Hot. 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 Sideligger. Hot or not? Hot. Not. Not. Det er bra. Elgsodd. Hot or not? Hot. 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 Ja, da ble det mye hot i dag, for den siste er jo hot, da, men jeg skal ta den. Debutplata til gudfaren i Trønderrocken, Åge Aleksandersen, 78-00 Namsos. Hot or not? Not. Not. Hot. Ja, det var hot på alle tre på siste spørsmålet. Takk for det, og velkommen tilbake neste fredag.